Ja, og hei og hjertelig velkommen skal du være til en kjempeflott kveld her på TV Visjon Norge. Mitt navn er Astrid Weber-Glein-Laurens, og jeg skal lede deg gjennom denne kvelden. Det blir en veldig interessant kveld. Vi har en veldig fantastisk gjest her. Han er kjent for noen av dere. Han heter Gordon Tobiassen. Sammen med sin kone Unni så har han vært pastor. De har vært pastorpar i Fredrikstad i mange, mange år, også i Drammen. Nå er han i fulltidstjeneste som reisende forkynner for bevegelsen Ordet og Israel. Og det skal bli også fint å få snakke med en fantastisk artist. Han heter Theis Bernt, og han skal jeg ha en liten videosamtale med i løpet av kvelden. Min mann Tom Laurens skal også være gjest hos meg, og jeg tror også Jan Hanvold stikker innom. Det som er fint i kveld, det er at vi har flere fokus. Og særskilt så har vi dette fokuset at vi ønsker at dere der ute skal være med og gi et sommeroffer. Og tanken er at alle skal være med på dette. Du vet at det står i Bibelen et sted om Jesus, at han sa til disiplene sine, det skal løse en eselfole som står bundet. Og så sa disiplene, hva i all verden skal vi si til folk når vi løser denne folen? Jo, bare si at Herren har bruk for den. Og det som var det store med den eselfolen, det var jo at eselfolen skulle bære Guds herlighet, som er Jesus Kristus, inn i Jerusalem ganske kort tid etterpå. Og jeg tror at det er mange eselfoler som står bundet, som skal bli løst i kveld, fordi dere skal være med å bære Guds herlighet gjennom TV Visjon Norge, ut til de titusener av hjem i hele Skandinavia og i Europa for øvrig. Så kanskje det er akkurat du som skal bli løst i kveld, så du kan være med i dette fantastiske sommeroffere som skal gis da til Visjon Norge. Nå er det sånn at David Sagen og Tom Laurens, de står på callsenteret, og de kan gi enda mer informasjon om hvordan denne kvelden blir. Så jeg setter over til de. Guds nåde og fred inn i de mange tusen hjem i kveld. Jeg skal dele en liten oppmuntring til deg i kveld, hvor jeg kaller for forbønnens styrke og hemmelighet. I 1. Timoteus så står det så veldig fint i det andre kapittel, «Framfor alle ting formaner jeg», skriver Paulus, «at det blir gjort bønner, påkallelser, forbønner og takk for alle mennesker». En fin oppfordring og betydning når det gjelder bønn og forbønn. Vi har det vi kaller for hovedveier, og så har vi sideveier. I den åndelige verden så er dette som har med bønn og forbønn en hovedvei. Bønn og forbønn bør være noe som er mer viktig enn sangøvelser. Det er mer viktig enn både det ene og andre som vi har litt for oss å prioritere. Bønn og forbønn, det er en understrøm i det personlige liv og i menigheten. Bønn er kalt for sjelens åndedrett. Du tenker ikke på at du puster. Du kjenner bare det at det fungerer. På grunn av kroppens organer, lungene i funksjon, så puster du. Og er du ute og jogger og løper, så merker du at du puster ekstra. Men ellers sitter du og jobber rolig, så er det naturlig. Pusten, den går sin gang. Sånn er det også med bønn og forbønn. Frank Mangs ble jo spurt, denne kjente vekkelsesforkynneren, som betydde han var svensk, finsk, betydde også mye for mange, var redskap til frelse for over 100.000 her i Norge. Og han ble spurt, hvor mye ber du, Frank Mangs? 24 timer, sa han. Ja, men du må sove. Da ber jeg min ande, sa han. Så bønn er noe du og meg kan være med og leve i og praktisere. Det er jo mange former for bønn. Vi lar oss her om påkallelse. Det er når du nevner navnet Jesus. Så går du inn i bønn og forbønn. Og det er jo her du ofte kjemper i bønn når Herren legger nød ned over deg. Og så når du er ferdig med å be, så er det herlig å kunne gå over og begynne å takke. Og når du begynner å takke, så er det ofte det at du går videre og begynner å prise Herren og tilbe Han. Og vi pleier å si at tilbedelse,
takksigelse og tilbedelse, det er snarvei til bønnesvar. Og jeg minnes veldig godt, nyfrelst. Min bestefar var farfar, han var en kjent vekkelsesforkynner på Sørlandet. Når jeg kom og besøkte han der på Spangereid på gamlehjemmet, så sier jeg, i går overga meg til Gud, bestefar seg, i går ble jeg en kristen. Og han kikket på meg med et lite smil rundt munnen, var takknemlig, og så kikket han, og så sier han, har du fått et ord, sa han. Og det hadde jeg fått, Johannes 1,12, alle dem som tok imot ham, den gav han rett å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Og så kommer det kontant fra min farfar, du er frelst, gutten min. Det var ordet han ville ha fatt i. Men når vi sitter der og samtaler, han, en gammel kristen, levd i mange, mange år, er en dag på himmelveien. Så kikker han på meg, så sier han, før jeg skulle gå, nå skal jeg si deg noe du aldri må glemme. Jeg aldri glemte. Og han kikket med litt sånn alvorlig mine, så sier han det, når du har tatt imot Jesus, vil du aldri få tid til å lese Bibelen. Og jeg tenkte det var underlig. Du vil heller aldri få tid til å be til Gud, sa han. Og så gjorde han en lang stopp, og så sier han, men, sa han, du må ta deg tid. Den tiden du vil ha til å lese, den tiden du vil ha til å be, den tiden skal djevelen sørge for at det er mange andre ting som kommer inn som er så viktige å heller ta tid til. Så prioriter, ta deg tid. Når vi er inne på det med bønn, så er det så mange som får dårlig samvittighet. De føler, å, jeg skulle ha bedt mer, jeg skulle ha innviet meg mer, og så videre, og så videre. Men når vi snakker om formaning, så er det oppmuntring. Og i kveld møter du en oppmuntring til å ta tid til bønn. Vi har litt for oss å plassere de gamle testamentlige hellige en egen bås og tenke, det var ikke farlig for Elias. Det var ikke farlig for Jeremias. Og så videre. Jeg synes Jakob sier det så fint i sitt brev. Elias var et menneske under samme vilkår som vi. Og så står det så fint, og han ba. Det var vel den fineste attesten som kunne sies over Elias. Han gjorde jo mange tegn. Han gjorde jo mektig under. Men Elias var et menneske, og han ba. Hva skjer når du ber? Profeten Jesaja sier, i stillhet og i tillit skal din styrke være. Når du blir stille innenfor Herren, da får du kjenne, du stoler på han. Du bringer sjelen til ro. Da kommer tilliten. Og hva skjer med stillhet og tillit? Det gir deg styrke. Og hva er styrken i livet ditt? Det er Jesus. Og gleden i Herren, det er din og min styrke. Som en sa, i Norge har vi tro på bønn. Men i Sør-Korea og i Kina og mange andre steder i verden, det har de tro på å be. Og det bør vel være noe av oppfordringen for deg og meg. Du blir aldri en god sjåfør ved å bare lese om å kjøre bil. Du må kjøre. Sånn er det også. Vil du bli en bønnens mann og kvinne, og vil du lære bønnens verden å kjenne, så ta tid innenfor mesteren. Og du vil oppleve det de viktigste og mest dyrebare stunder du kan ha i ditt liv. Jødene hadde faste bønnetimer. De ba 3 ganger for dagen. Muslimene, de har 5 faste bønnetimer. Nå skal ikke vi bli lovisk, for som Frank Mang sa, han kunne be hele tiden. Og du og meg kan være med i denne tjenesten, og vi kan be uavlatelig. Og vi vet, i den første menighet var de nøye med disse faste bønnetidene. Og akkurat som du og meg spiser 3-4 ganger om dagen, for det at kroppen trenger det, så trenger også din ånd. Ditt åndelige liv, det trenger næring med ordet og med bønnen. Du skal få noen fine løfter. Hebreerbrevet sier så veldig fint, for Hebreerbrevet handler om Jesu ypperste prestelige gjerning for oss i himmelen. Han sitter ved Faderens høyre hånd, og hva gjør han der ved Faderens høyre hånd? Han går i forbønn for oss. Og Hebreerbrevet 8 sier, en hovedsak, legg merke til det. En hovedsak ved det vi her taler om er dette. Vi har en slik ypperste prest
som satte seg ved høyre side av majestetens trone i himlene, en som gjør prestetjeneste ved helligdommen, det sanne tabernakel som Herren har reist, og ikke et menneske. Og så blir det sagt i vers 6, Hebreerne 8, tre fine ting. Nå har Kristus fått en så mye bedre prestetjeneste, liksom han er mellommann for en bedre pakt, og så sier han, som er lovfestet på bedre løfter. En bedre prestetjeneste har Jesus enn den gammeltestamentlige prestetjenesten. Den hadde begrensning, og så kjenner vi til en bedre pakt, og den er grunnlagt på bedre løfter. Og tenk det fine ordet i Hebreerbrevet 9, vers 24. For Kristus gikk ikke inn i en helligdom som var gjort med hender, og bare et bilde av den sanne helligdom. Han gikk inn i selve himmelen, og så står det, for nå, akkurat i denne stunden, åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. Ja, mange kan fordømme, mange vil anklage, og vi har en motstander som gjerne vil slå mot en ed. Men Romerbrevet 8, vers 34 sier, hvem er den som fordømmer? Kristus er den som er død, ja, mer enn det, som også er oppstått, som også er ved Guds høyre hånd, som også går i forbønn for oss. Og hør, derfor kan han fullkommen frelse den som kommer til Gud ved ham, da han alltid lever til å gå i forbønn for oss. Når du leser videre i Åpenbaringsboken, så taler han der om det er skåler av gull i himmelen. Og hva er det med disse gullskålene? Der steg røkes opp ifra disse gullskålene, og det er Jesu forbønn som legges til dine og mine bønner. Da vil jeg si til deg, du skal være fremodig. Det minste sukket, det blir hørt. Før jeg avrunder nå, så har jeg noe jeg vil ha deg med på, som sitter nå og lytter. En god venn, passert de 60, han har fått kreft, og en alvorlig krefttype. Legene kan ikke gjøre så mye mer. Han har vært forkynner gjennom mange, mange år. Han er passert rett i begynnelsen av 60 år, og denne mannen har jeg kjent i mange, mange år. Denne mannen skal vi omslutte i våre bønner spesielt. Og når vi nå ber, og du er med ved de mange hjem og sukker og ber, så vil jeg også at du som er syk kan legge hånda på det syke sted, og så skal vi løfte dette fram i fellesskap. Nå omslutter vi spesielt denne personen, og det gjelder at de røde blodlegemene, de fungerer ikke lenger i kroppen hans, ber om at de skal komme i funksjon. Ellers så er prognosen hans veldig dårlig. Men Gud er mektig, og Jesus er på tronen. Herre, vi takker deg, for vi får løfte fram våre behov innenfor deg. Du ser denne vennen, Herre, som er alvorlig syk. Legene kan ikke gjøre noe mer, men du kan, for du er overlegen. Nå ber vi, Herre, spesielt at du vil komme nær, akkurat i det hjemmet. Røre ved hans blodlegemer, Herre. La de røde blodlegemene komme i funksjon igjen. Og la denne mannen få oppleve at det blir et vendepunkt i hans liv. Vi takker deg, Herre, for vi kan be konkret, herliggjør ditt navn. La dette bli et mektig vitnesbyrd om at du er på tronen, og du vil gripe inn på din store, for ditt store navns skyld. Så ber vi også for de andre som sitter og har lagt hånda på det syke sted. Vær du nær og styrk og hjelp, Herre. Og så hviler vi i dette at du går i forbønn for oss. Takk at det er ingenting som er umulig eller for vanskelig for deg. Ved dine sår, Herre, ved dine sår, der har vi legedom. Så kroner du denne kvelden i kveld og sendingen med ditt nærvær, og la det bli mange som får lov til å oppleve deg til frelse og fornyelse. Amen. Ja, da må du ta med deg sykkelen. Kanskje bare sett den på siden der du kan. Og så Gud vil si deg. Tusen hjertelig takk. Og tusen takk for at du er støttepartner. Ja. Ja. Han er en sprekis. Å, herlig land. Oi, det går. Ja, han klarte det.
Bra! Flott! Takk og lov! Ja. Vi har overraskelse hele tida. Her, der kommer han igjen! Ja! Så bra! Gud velsigne deg! Ja. Det var et festlig innslag. Det var rett og slett i går, ja. På Syng med. Og det var veldig gøy å kunne gi bort en elsykkel. Men Gordon, Tobiasen, ja. Det kan være 50 000 nye seere i kveld som aldri har sett deg før. Så kan ikke du bare presentere deg kort? Jeg gjorde det jo for en stund siden. Men da sa jeg at du var gift med Unni, hadde vært pastor i mange år i Fredrikstad og i Drammen. Ja. Har du vært flere steder pastor? Og i Grimstad. I Grimstad? Nå ja. Glemte jeg det. Og i Lyngdal. Ja da. Så, fire steder har du vært pastor. Ja, det er det vel. For vi var i to perioder i Grimstad. Ja. Ja. Og Moss var vi også. Jeg synes jeg husker at det var en vekkelsesvind der da. Det var da. Og det var i år 2000. Var det dere som hadde Harila? Ja, det var det. Var det da? Ja. Ja, ja. Da ble jo Martin og Skjervin frelst. Ja, de gjorde det. Og jeg fikk ny brand da. Ja. Det var en veldig... vi hadde jo gjort... vi hadde jo... når jeg kom til Grimstad første gang, ja. Så satte vi i gang med morgenbønn, fellesbønn i byen. Var det dere som gjorde det? Ja, og da hadde vi det fra klokka 7 om morgenen til 8. Ja, det hadde ikke noe med shalom å gjøre, den fellesbønn som var nei, der. Men vi hadde det i shalom. Ja, var det dere som satte i gang? Ja, det var det. Det var stort å høre. Ja. Så, og det samlet byens pastorer og en del prester som var med og hadde ansvar. Ja. Så vi gikk på rundgang med å ha ansvar. Jeg hadde hovedansvar, for jeg satt i gang dette, og det var en trofast flokk som ba. Det vet jeg, og mammaen min var jo der i alle år, men jeg visste ikke at det var du som hadde dratt i gang. Det var det. Det var virkelig... Og så skulle vi ha fellesmøter, vi hadde kalt Stene Harila, men han ble stående et annet sted, så det ble ikke noe. Da prekte vi selv det året. Mm. Men så fortsatte vi å be, og kalte han neste år da. Og vi startet opp i, det var vel ute i begynnelsen av februar. Ja, og, det var det. I Betania, som vi var faste folk da, så var det det største. Vi hadde jo just bygd. Mm. Vi innvidde det akkurat i begynnelsen av januar. Mm. Og når vi slo ut sidesalene, så kunne vi få inn, ja, vi hadde inn over 850 mennesker på det meste. Ja. Og vi opplevde da at fra første møte, så var det over 500 mennesker, og folk ble frelst. Ja, jeg husker det jo kjempegodt. Hvert møte ble folk frelst, og vi klarte å få alle, så vi var jo 13 med kirkene som var med. Ja. Alle ble med en måned. Mm. Og så ble det vanskelig for en del, for de hadde forskjellige andre ting som kom på. Så vi var vel 5 eller 6 menigheter som fortsatte. Men det var trist at det stoppet, Gordon. Ja, men vi fortsatte en måned etterpå. Gjorde det? Ja, holdt på i 2 måneder. Og så gjorde vi noe vi aldri skulle ha gjort. Vi rundet av, for det var vanskelig for flere å være med. Ja, det var det jeg mente. Men jeg snakket med han som var pastor i Philadelphia, Ove Arnonsen. Vi var sammen nå i Pinsa. Mm. Og så sa han det, vi skulle aldri ha sluttet. Nei. Og siden det så har det ikke vært vekkelse i Grimstad. Nei, det har ikke det. Det har ikke det. Nei. Og du vet, de som ble frelst den gangen, det var folk som var velutdannet. Det var sykepleier, det var lærere, det var mekanikere, det var ingeniører. Alle i forskjellige. Mm. Og det som jeg synes var veldig interessant å merke, det var det at fra de første møtene så var det en del eldre som gikk inn i bønnerommet. Ja. Og når du spurte hva er det som ligger på hjertet ditt, barna må bli frelst. Og mange av disse eldre, de gikk inn mange ganger i bønnerommet. Ja. Og hver gang du spurte, barna må bli frelst. Ja. Men i slutten av den møteserien, så kunne du komme inn i bønnerommet, så ligger gamle far med sønnen og holder rundt han. Mm. Nå kom sønnen min i kveld. Mm. Og en mor sa han, der kom datteren min i kveld. Ja.
Så det var en utrolig flott tid. Så Herren brukte Stein og Harila, og det var en... Jeg kan aldri glemme det. Nei. Så det var jo spesielt med Martin og Skjerven, begge to som kom på møte der. De, Martin var jo frelst, for han hadde blitt frelst for en tid tilbake. Ja. Men så fikk han jo med seg Skjerven inn der. Ja, og Skjerven kom jo i klær i... Rett fra Nepal, eller hvor det var. Ja. Nei, da skjedde utrolig mye, og der kom jo folk fra et stort omland, for det er klart når ilden brenner, så virkes det behov. Og da trenger du ikke annonsere sånn. Nei, jeg husker, jeg møtte Gud så sterkt, og han Røysland, vet du, han som ledet den musikken, Trygve. Ja, ja. Og jeg husker han sto sånn og klappet til henne, og sang disse gamle sangene. Jo, det. Og jeg ble helt sånn, akkurat som jeg ble åndstøpt på nytt. Ja. Og så ringte jeg til noen venner og sa, Jesus, jeg kommer til Betania! Ja. Og så fikk jeg dratt de med meg, men de sa, hvor er han enn de? Ja. Men det var det fordi det var meg han vekte. Ja. Men de ble ikke vakt. Nei. Det var en merkelig tid. Ja, det var det. Det var det. Nei, så jeg treffer mange som er aktive i dag og fryder seg over den tiden. Så det, du nevnte Trygve Røysland, han sa jo selv at en sånn tid har vi ikke hatt. Nei. I Grimstad på mange år. Fantastisk, altså. Og når du da ser tilbake at det er 22 år siden, så har det ikke vært en sånn en tid. Det har ikke det. Det har ikke. Og så litt sånn sorg at det sluttet selv om ilden brant. Ja. Fordi at alle vi Grimstad-borgere vil gjerne ha fortsatt å gå på de møtene. Ja. Så jeg snakket med Steinar Harila om det. Ja. Han syntes også det var vondt å slutte. Ja. For oss var det en ekstra... Det var en prøvsom tid for både meg og Unni, fordi at jeg hadde mor min som lå for døden. Hun lå i Kristiansand på sykehuset. Og når vi hadde innvielse av menighetslokalet, så brant vår sønn seg så fryktelig. Så han lå på Arendal sykehus med 3. grads forbrenning. Og, så vi pendlet mellom disse sykehusene, og så var vi på møte om kvelden. Wow. Så det var... Men midt i det så gleder vi oss over hva Herren gjorde. Mm. Jeg tror også kona di, Unni, var med og dro i gang et kvinnemøte. Mm. Det husker jeg spesielt godt. Ja. Og det var så stas, altså. Så det, noe som er stort med dere da, Gordon, det er at du og Unni har hele tiden opptrådd sammen som et par som tjener Herren. Hva tror du? Hvorfor tror du det er viktig for Gud? Jo, for det at vi utfyller hverandre. Ja. Kvinnen har fått egenskaper ikke mannen har, og mannen har egenskaper som ikke kvinnen har. Og så er vi ikke det med likestilling, det er et fremmedord, for Bibelen taler om likeverd. Likeverd. I Kristus er ikke kvinnen noe framfor mannen, eller mannen noe framfor kvinnen. Mm. Vi står likt. Ja. Og så har vi det fine underordningsprinsippet, og et Man har sagt det, for Unni og meg har jo hatt mye med ektepar i alle år. Mm. Hatt mye vikener og det. Og vi har undervist igjen og igjen hvor viktig det er akkurat dette med ekteskapet. Mm. For ekteskapet er jo en forsmak på hva Herren ønsker for et samliv. Ja. Og jeg pleier å si det, ekteskapet, du får ingen menighet bedre enn du får hjemmene. Nei. Så slik hjemmene er, slik blir menighetene. Ja. Så hjemmene er jo egentlig menigheten i miniatyr. Ja. Hvor det skal fungere. Mm. Ja. Men jeg har så lyst til å bare, før vi går til callsenteret, du vet, vi gjør to ting på samme tid i dag også. Men jeg har lyst til å spørre deg, hva synes du særpreger mennesker som lever i en vekkelsestid? Hva er særpreget over mennesker da, som lever midt i en vekkelse? Ja, jeg opplever at det har jo med en lengsel. Mm. Du husker Jakob Boldik, han hadde jo en sånn sats som han ofte sa i menigheten, våre behov, det er Guds mulighet. Mm. Og jeg ser, vi hadde jo en forkynner som sto i en rik tid, han sa, det er 4 ting jeg praktiserer. Når jeg skal være med og forkynne, så leser jeg meg full, sa han. Ja. Han studerte ordet, leser meg full. Ja. Og det andre,
så ber jeg meg varm. Ja. Nei, så tenker jeg meg klar, sa han. Oh, ja. Og så ber jeg meg varm, ja. Og så slipper jeg meg løs. Ja. Så det er fire interessante ting. Og men, da, vet du hva, vi skal gå til kvalsenteret, og ja. Men det kan du også gjøre i kveld. Du kan slippe deg løs, og så kan du bare tenke at nå skal jeg være med og gi til TV Visjon Norge. Og nå skal vi høre hvordan Tom og David opplever det der ute. Det mange som ringer? Strålende at akkurat du sitter og følger med på TV-visjonen Norge i kveld. Jeg tror ikke det tilfeldig. Vi har bedt masse for denne kvelden. Og jeg håper at du skal få et sterkt møte med Jesus. Og det har i hvert fall gjesten min, Gordon Tobiasen. Det var fryktelig artig å høre at du har vært pastor her i Drammen. Og at du har vært med i Knoffen. Jan Hanvold snakker mye om Knoffen. Mm. Og så har du vært besteforeldrene til Jan Hanvold. Under din talerstol, dette må du fortelle litt om. Ja, besteforeldrene hans var jo med og is fra starten, men far hans gikk på møtene når jeg var pastor her. Å, ja. Ja. Skraphandleren? Skraphandleren, ja. Ja da, så han var trofast, møtte gjengen han. Men da var det en vekkelsesvinn. Da ble jeg narkoman og frelst og ja, satt fri. Ja, vi hadde en veldig fin tid. Vi hadde en gammel pinsesøster, Ragnar Frøysov, som reiste rundt og oppfordret til bønn og faste. Mm. Mm. Og vi hadde besøk av Ragnar Frøysov ved flere anledninger. Da hadde vi bønneuke og bønn og faste dager. Mm. Og det var med oss og gjorde noe i menigheten. Mm. Og vi opplevde at en dame satt i fengselet, så slapp hun ut søndag morgen. Og så kom det en stemme til henne når hun skulle ta drosje og slappe ut av fengselet. Du skal reise til Knoffsgate 6. Og hun visste ikke hva Knoffsgate 6. Nei, det var kjemperart. Og hun ble sluppet av i Knoffsgate 6. Og hun kom inn og skjønte jo dette i møtet. Det var formiddagsmøte. Jeg sto og prekte. Og i det formiddagsmøtet der, så gikk hun frem og ble frelst. Ja, ja. Og hun hadde vært en nøkkelperson når det gjaldt disse som drev og langa stoff. Oh, ja. Og derfor hun hadde sitt inne. Mm. Så de fem årene vi var her, så var jeg jo mye på inntakssenteret ja. Hos Vesla. Jeg hadde bibeltime for guttene ja. Som kom. Og mange var jo fulle abstinenser. De trengte mange dager for å komme til hektene. Ja, det er klart. Og når de var liksom avruset, så ble de jo sendt videre. Mm. Men vi opplevde at narkomane og holdt på å si pene, pyntelige folk ble frelst. Ja. Men det var jo veldig spesielt, for vi hadde... det var veldig mange som av disse nyfrelste, de kom fra ville verden, og de røyka, og det er litt av hvert, så røyksyen sto der ut forbi lokalet. Og mange andre som gikk til de andre menighetene der på Strømsesiden, de lurte på hva er det som skjer i Knoffen. De røyker ut forbi, og det var ikke måte på. Og så husker Ludvig, så sier det, vi blir jo kritisert for... Men jeg synes ikke jeg kan begynne å plukke de nyfrelste med i gang. De må få lov til å gå en tid. Ja. Bare slapp av, sa Ludvig. Jeg skal ta det. Ja. Og så kommer Ludvig på talerstolen, så sa han, jeg hører det en del som kritiserer at mange av de nyfrelste, de røyker, og de er ikke ferdige med karva blader, det, sa han. Men det skal jeg si der, sa Ludvig. Det ryker alltid av ferske boller. Ja, det var festlig da. Så han tok den da. Ja. Men mange av disse, de opplevde, det var mange ting de jobbet med, og Herren, han jobber jo med oss alle sammen. Og det ene etter det andre, det falt av ettersom ord og ånden fikk jobbe med dem. Så det var en veldig fin tid. Det var en rik tid. Ja. Men hvis vi kan tenke, liksom, dra det som skjedde da, det var mange narkomane som ble frelst og løst. Hvis vi skal gå rett inn i den tida som vi lever i nå, Gordon, og det som vi har snakket litt om før i dag på bønnmøtet, at det er så mange som ser på Visjon Norge, som har en brukken vinge, den fine sangen, vet du, som er en fågel med bruten vinga. Vi flyger hjem, men ikke kan. Jeg har så lyst til at du skal snakke til de i kveld, Gordon, de som har en brukken vinge. Hvordan skal de lære å fly igjen? Kan du si noe trøstens ord? Ja. Du vet, Jesaja beskriver det veldig fint.
Han vil ikke knekke eller ødelegge knekket rør. Og jeg pleier å si det, det er mennesker som har fått en knekk i livet. Mm. Men den knekken du har fått i livet, mm, kan Herren også styrke og gjøre noe med. Mm. Og der står han vil ikke slukke en røkende veke, altså det som bare ryker, som er i ferd med å også dø ut. Mm. Han kan tenne ilden og gløden og brannen på nytt igjen. Og det vil jeg si til deg som lytter. Herren, han har ikke glemt deg. Av og til så må han ta noen bestemmelser av livet. Og vi hadde jo en gammel sang som Emanuel og Åse Mino sang. Jeg begynner om igjen. Ja. Og det å ta disse bestemmelsene, at jeg begynner om igjen. Ja. Og jeg pleier å si det, et fall og et nederlag kan skje for alle. Det kan skje for alle. Og det er forskjell å falle i båten og falle ut av båten. Og det skal vi ta opp igjen etter at vi har vært på kolsenteret. Det må du huske på, minne meg om, Gordon, at det er en stor forskjell på hvor du faller. Mm. Ja. Så Tom og David, kan ikke dere gi oss en oppdatering nå om hvordan det går med innsamlingen vår med sommeroffere? Ja, her er vi tilbake igjen. Og det er alle tiders at du følger med på denne kanalen i kveld. For her får du masse god informasjon om hvem Jesus er og hva han kan gjøre i livet ditt. Og Gordon Tobiassen, jeg pleier ofte å spørre gjestene mine om det, at hva er det som ligger øverst i hjertet, hva er det som brenner mest? Hvor beveger Guds ånd seg spesielt i livet ditt nå for tiden? Ja, jeg reiser jo mye når det gjelder ord og Israel. Og det er klart at Bibelen som en jødisk bok er jo viktig. Mm. Men Israel er jo en stor del av Bibelen. Profetordet over halve Bibelen er jo profetisk. Mm. Men alt dette er jo med oss å, for min del, vise tiden. Mm. Og som Paulus skriver i Romerne 13, da vi kjenner tiden. Mm. Hva må vi gjøre? Da må vi våkne opp og søvne. Mm. Og det er jo noe av det jeg opplever brenner for min del, når du løfter fram Israel, profetordet, så er det for det første at folk skal få kjærlighet til Guds ord. Mm. Det andre at de får se at Israel har en viktig plass når det gjelder frelseshistorisk. Mm. Og det tredje at folk forstår tiden som vi lever i. Mm. Og da er mitt mål rundt å forkynne at mennesker skal bli tent i brann for Jesus nå før han kommer igjen. Mm. For det er ikke tid til å sove. Og Bibelen oppfordrer igjen og igjen, og Jesus talte jo 25 ganger i de fire evangeliene, våk og be. Mm. Det jeg sier til dere, våk, det sa han til alle. Mm. Så det går igjen, våk og be 25 ganger, som sagt i de fire evangeliene. Og det lå sterkt på Jesu hjerte, at de skulle forstå hvor viktig det var. Mm. Så jeg opplever at den hellige ånd maner meg til å oppfordre folk å forstå tiden. Mm. Det var jo det som var tragedien når du leser i Efesus, hvor Paulus skriver til menigheten i Efesus, våkn opp, du som sover. Ja. Stå opp fra de døde. Ja. Altså, verden ligger jo død. Er død i synder og overtredelse. Mm. Stå opp fra de døde, skriver Paulus, og Kristus skal lyse for deg. Så dette var det som brant også for Paulus. Ja. Og Paulus hadde jo tenkt på det når han skriver til den unge, nyfrelste menigheten, som var bare noen uker gammel i Thessalonika. Mm. Så skriver han, dere omvendte dere til Gud, fra avgudene, for å tjene den levende og sanne Gud, og vente på hans sønn fra himlene, skriver Paulus. Ja. Så dette med forventning, det la Paulus ned i de nyfrelste i Thessalonika. Ja. Og forventning, den har alltid preget Guds menighet. Ja. Og det samme har du også med menigheter. Lever vi i dag i forventning om at Herren kan få tenne brannen? Mm. Og når vi da tenker på Jeremia som opplevde, han måtte skrive der i kapittel 8, kornhøsten er forbi, frukthøsten er til ende. Ja. Men, sier Jeremias, vi er ikke frelst. Ja. Hva er det Jeremias gjør? Han går inn og blir en del
av nøden. Mm. Og det er noe av det jeg tror vi har veldig lett for i menighetene. Ja, det er de utenfor. Mm. Så sier vi, ja, det er mye synd, og vi er inne i Pride-måned, og så videre, og så videre. Men jeg skal huske på, alle mennesker er elsket av Herren. Mm. Og noe av denne nøden som Jeremias kjente, for Jeremias sier det, at hvis hodet mitt var en vannkilde, og øynene mine var en tårekilde, så vil jeg gråte natt og dag over mitt folks misgjerning. Og så kjente han dette, hvor han roper ut, men vi er ikke frelst. Og gå inn og bli en så del av nøden, da kjenner du smerten. Mm. Det var jo noe av det du leser om den store vekkelsen i Wales, hvor han som fikk stå i denne vekkelsen, han ropte jo etter mange uker i bønn og faste, så ropte han, gi meg Skottland, eller stør jeg. Ja. Og du har jo en parallell når du tenker på Rakel i det gamle testamentet. Rakel og Lea. Lea fikk barn. Mm. Men hva ropte Rakel til Jakob? Gi meg barn, eller stør jeg. Ja. Og det er denne nøden for at mennesker skal forsøke Herren. Ja. Men Gordon, jeg tror at akkurat nå så sitter det noen som har en nød for at ikke de rett og slett er frelst. Mm. Sånn som du leste fra Jeremias nå, hvor han sier, men vi er ikke frelst. Mm. Kan ikke du være så snill å hjelpe et menneske til å ta imot Jesus og be en frelsesbønn nå, Gordon? Det kan vi. Så du som sitter nå og lytter, husk på det, at Jesus han er der i rommet. Når du sier Jesus, da er det kontakt med himmelen. Og han står der med en åpen favn, og så sier han, den som vil, han kan komme. Og den som kommer til Jesus, vil han ikke støte bort. Så nå ber jeg en strofe, og så gjentar Astrid det, og så gjentar du det der hjemme i stua. Jesus, takk at jeg kan komme til deg. Jesus, takk at jeg kan komme til deg. Med min synd. Med min synd. Med mine nederlag. Med mine nederlag. Med mine brist. Med mine brist. Med mine feiltrinn i livet. Med mine feiltrinn i livet. Jeg kan komme med alt til deg. Jeg kan komme med alt til deg. Du ser hvordan jeg har sviktet. Du ser hvordan jeg har sviktet. Jeg har kommet til kort. Jeg har kommet til kort. Jesus, jeg ber konkret. Jesus, jeg ber konkret. Kom inn i mitt liv. Kom inn i mitt liv. Takk at ditt blod. Takk at ditt blod. Vil rense meg hvit som sne. Vil rense meg hvit som sne. Takk at ditt navn, Jesus. Takk at ditt navn, Jesus. Er et frelsernavn. Er et frelsernavn. Og du frelser meg nå. Og du frelser meg nå. Og gjør meg til en ny skapning. Og gjør meg til en ny skapning. Amen. Amen. Har du bedt den bønnen, så har Jesus flyttet inn i ditt hjem og i ditt liv. Mm. Hva skal du gjøre da? Da skal du åpne Bibelen, og så skal du lese Johannes evangelium, det første kapittel, og vers 12. Og hva står der? Men alle dem som tok imot Jesus, dem gav han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Så Gud velsigne deg til å ta til deg det ordet. Johannes 1, vers 12. Det er ikke vers, Gordon, at selveste Jesus Kristus sier at du har fått retten, du. Ja. Jeg pleier å si til mennesker, den plassen du har fått hos Gud, den er betalt og fått retten til det. Amen. Det er en veldig fin forvisning. Ja, veldig fin. Det de har fått retten til å kalles Guds barn. Ja, det har de. Da kan man begynne å kalle seg Guds barn i kveld, da, de som har tatt imot Gordon. Og da har du fått barnerett, og så har du fått arverett, og så har du fått to testamenter, det gamle og det nye. Ja, det har jeg aldri tenkt på før. Ja. Ja, det var fint. Ja. Du, Gordon, du har jo nettopp nå kommet fra Israel. Ja. Ja. Kan du ikke fortelle litt fra den turen? Det kan jeg. Det var veldig interessant. Vi, Unni og meg var nede med en ny gruppe. Vi har jo, nå var det 2,5 år siden vi var nede sist. Er det med ord og Israel dere reiser da? Det var med ord og Israel. Ja. Og vi har egentlig hatt gjennom årene store grupper, 40 og 50 opp i 60. Denne gangen var det stor frykt blant folk. Vi var noen av 30 påmeldt, og så ramlet det av, så vi ble bare noen av 20. Ja. Og siste mannen, dama som ikke kunne bli med, hun falt 2 dager før, og,
og brakk lårhalsen, så det var mye, mange som ble hindret. Men jeg var jo veldig glad for, når vi skulle til Israel denne gangen, at ikke vi var stor gruppe. Ja. Og det var fordi at det var så mye restriksjoner. Det var masse vi måtte gjennom av dokumenter og fylle ut og så videre. Ja. Og vi måtte ta denne PCR-testen før vi reiste. Og vi ble sjekket når vi kom ned på flyplassen i Israel. Og heldigvis så frafalt Israel det noen dager etterpå vi kom til landet. Ja. Men der kommer jo folk til Israel fra hele verden, og det er klart de må ha visse restriksjoner der. Men det vi opplevde på de 2,5 årene siden sist vi var der, overalt var det bygd. Mm. På mange av disse bibelske stedene hadde de fornyet. Mm. Og det som var veldig interessant, det var det at jødene visste ikke det beste de skulle gjøre for oss. Nei, de var så ønsket og så velkommen. Og det var rent rørende å oppleve den mottagelsen som vi fikk. Vi skal snakke litt mer om Israel og den kommende løvehyttefesten også, Gordon. Mm. Vi skal bare ta en liten titt innom K-senteret, for nå hører vi at søylene stiger opp. Er det sant, det, Tom og David? Da er jeg veldig spent. Man kan få snakke litt med Theis Bernt Sandvik. Er det mulig, tro? Theis Bernt, er du her? Ja, visst er det det. Fra Lyngdal? Ja. Så hyggelig der er du, vet du. Du, tusen takk for sist, Theis Bernt. Det var i pinsen på lista. Det var det. Jeg synes det var så gripende. Ja. Det var så gripende når du sang. Jeg synes aldri jeg hadde hørt en så, hva skal du si, du var så inspirert og så levende at jeg ble veldig møtt av Gud. Og da spurte jeg deg, kan ikke du komme og synge på campmeetingen vår på lista til sommeren? Og det skal du, Theis Bernt. Ja, det har jeg takket ja til. Jeg gleder meg veldig til det. Så det var vel den 13. juli, tror jeg, blant annet hele dagen der. Ja. Men har du drevet med sang i mange år, eller? Jeg har sunget siden jeg var ganske liten, da. Ja. Det startet med at min mor, hun fikk meg til å synge på sykehjem og sånt, som fireåring. Ja. Og det lå der veldig tidlig, da, for å si det sånn. Mm. Ja. Men det brenner dette med evangeliet om Jesus. Hvor lenge har det brent i hjertet ditt, Theis Bernt? Jeg har jo vokst opp i en kristen hjem og hadde jo med meg troa. Men det skjedde et vendepunkt når jeg var 18 år gammel. Da var jeg ute for en ulykke som nesten kostet livet mitt. Det førte til ble lyden borte der, tro? Det ble et lite opphold, men jeg vil veldig gjerne høre hva som skjedde etter den ulykken, Theis Bernt. Er du på igjen? Har vi det her? Ja, jeg er her nå. Ja. Ja. Jeg ville så gjerne bare høre hva var det som skjedde med deg etter den ulykken. Fikk du et sterkere møte med Jesus da? Jeg gjorde det. Jeg hadde en uke et langt opphold hvor jeg fikk gå gjennom livet mitt. Da. Og jeg opplevde veldig sterkt at Gud møtte meg der i sykesengen. Da. Og, hvor jeg opplevde at jeg prøvde å prestere frem et kristenliv i meg selv. Mm-hmm. Og det ga meg ingenting. Og, jeg følte mange ute i verden hadde et bedre liv enn det jeg hadde. Og det skapte i meg en søken etter noe mer da. Og det var faktisk ute på Vanse at jeg søkte opp kona til Halvtopp. Åh! For der visste jeg at de ba til åndens dåp da, og tunge. Og ble bedt for der, og ting begynte å skje, for å si det sånn. Fantastisk! Og etterpå det så skapte det en lengsel og en tørst etter mer av Jesus da. Ja. Mm.
Du, det var veldig artig at du har vært borte i Margot, vet du. Den kjempe, glødende kvinnen på Vanse. Men du, Theis Bernt, jeg tenker på dette her. Ser du noen møte Jesus i disse møtene når du synger? Ja, jeg gjør det. Og min lengsel er jo etter å kunne formidle noe fra hjerte til hjerte. Mm. Det er det som gir den dype tilfredsstillelsen og gjør at jeg føler at sangen og den gave man har fått har kommet til sin rett. Mm. Så jeg opplever jo mennesker kommer etter møte og fortelle hva de opplever med Gud gjennom sangen og gjennom det de har fått formidlet. Da. Så det er jeg veldig takknemlig for. Mm. Men sånn avslutningsvis så har jeg så lyst til at du skal si noen ord til de som hører på dette intervjuet. De som er kommet på avstand fra Jesus og som har vært brennende før. Hva har du å si til de? Jeg har det å si at man må komme kanskje til et punkt der man oppgir sitt eget liv. For der står det at de som gjør det, de skal vinne livet. De skal finne livet. Og det er noe med å å legge ned sitt eget og oppgi sitt eget liv. Og det er jo en hele tiden en vandring. Men det er der hemmeligheten ligger. Der Jesus skal komme og mer ta over og fylle en med det som en egentlig dypesett. Så flott, men du har tusen takk for praten, og så nigleder vi oss til å høre deg på lista på Camp Meeting, og da håper jeg mange kommer og hører på Theis Bernt. Han er fremragende sanger og er full av salvelse. Ha det riktig bra, vi ses på lista. Ja, det gjør vi. Takk. Ha det godt. Ja, men da sier vi takk for oss nå, så setter jeg over til callsenteret. Velkommen til sommerstevne 17-19. Juli på Bildøy Bibelskole. Og det er jo sommerstevnet til Norge i dag. Her skal vi også feire 145-årsjubileum. Fordi at Finn Jarle Sele er 75 år, og Anita Apeltun Sele er 70 år. Det blir 145 år. Og vi vil gjøre stas på dette ekteparet som har betydd så mye for vekkelse og reformasjon i Norge. Ikke minst gjennom avisen Norge i dag. Og det begynner allerede fredag klokken 16, og så går det hele helgen. Så ring og bestill rom på Bildøy Bibelskole. Da ses vi på Bildøy. Ja, det skal bli moro om vi ses på Bildøy. Det blir en fantastisk weekend. Gordon Tobiasen, det går mot slutten med den lille dialogen med deg. Men jeg har så lyst til at du skal slå et slag for en av disse fantastiske konferansene som skal skje i sommer. Det er nemlig Ord og Israel som skal ha konferanse i Grimstad. Det skal vi. Og vi skal ha det siste helga i juli. Og det blir dato? Torsdag 25. Ja. Ikke det? Mm. Også til søndag. 28. Melder man seg på? Da kan man melde seg på. Møtene er åpne for alle. Og vi opplever at det er stor tilstrømning. Mm. Mange har meldt seg på allerede. Det er jo veldig greit å campe med bobil og campingvogn og telt og så videre. Så det blir fine dager. I fjor var det jo veldig spent, men vi kjørte og hadde stor oppslutning. Ja, hvilke forkynnere skal være i år utenom selvfølgelig deg? Leif Jakobsen skal være med, Per Gunstein Nes skal være med, Charles Hansen. Vi får besøk av Israel Poktar, en israelsk pastor. Ja, kjenner han godt det. Ja. Bli med, så vi er litt forskjellige. Ja. Litt forskjellige sanginnslag skal det være, så vi kan bare si det blir to bibeltimer på formiddagen. Det blir en ettermiddagssesjon, og så er det kveldsmøte. Mm. Så alt gikk vel til rette, og det som er veldig fint, det er det at Visjon Norge har tilbudt seg å være med oss og sende
møtene. Ja, så flott. Så formiddagsmøtene blir sendt, ettermiddagsmøtene blir tatt opp, og kveldsmøtene blir sendt. Ja, noe så bra. Og igjen ser vi hvor viktig de kristne kanalene er, og vi ser Visjon Norge, den når veldig langt. Vi var jo akkurat i Danmark og møter mennesker som følger med når det gjelder på Visjon Norge. Så Visjon Norge når veldig langt i Danmark. Ja. Utrolig mange som sitter og følger med. Så moro det er å høre. Ja. Så jeg kan hilse til mange danske venner som sitter og følger med i kveld. Ja. Og jeg vet på Færøyene sitter det mange i kveld og følger med. Så Gud velsigne dere der borte. Og i Sverige sitter mange og følger med. Så Visjon Norge når veldig langt, og for oss i Ordet Israel er Visjon Norge en veldig forlenget arm som når inn, og vi får ut budskapet. Ja. Så vi takker Gud for kanalen, og jeg vil bare oppfordre deg som lytter i kveld, vær med dine bønner og omslutt kanalen. Vi opplever det er trykk i dag når det gjelder verdier, og da er det viktig med de kristne kanalene. Og Visjon Norge er en plogspiss, og det er veldig flott, alle som har anledning til å være med og yte økonomisk støtte. Uten den kunne de ikke drive. Og når vi ser, og jeg møter jo veldig mange... Ja, det er det som er så interessant når du reiser rundt. Ja, for jeg møter mange mennesker, og de kan fortelle, jeg kom til tro. Ja, gjennom Visjon Norge. Gjennom Visjon Norge. Og jeg har bedt frelsesbønn på sendingene. Ja. Og jeg opplevde at det skjedde noe i mitt liv. Ja. Og det er jo herlig tilbakemeldinger. Fantastisk! Og jeg er så glad du forteller det når du er her i studio direkte. Mm. For du har jo reist så masse plasser i Norge. Ja, det er det jeg har. Og så har du disse hilsene med til oss. Ja, ja. Det er veldig betydningsfullt, Gordon. Og det synes jeg er veldig viktig å vende tilbake og gi de tilbakemeldingene for... Jeg treffer mange mennesker, jeg spør hvordan ble du en kristen? Mm. Og en kom til og sa, ja, du vet, jeg ble frelst den kvelden. Ja. Ja, var du på bedehuset her og ble frelst? Ja. Nei, jeg var hjemme i stua, ja. Og jeg så på Visjon Norge. Ja. Amen. Så flott, Gordon. Ja, da takker jeg deg for at du kom. Og så gleder jeg meg til å ha deg som gjest i høsten. Og da må vi snakke mer om disse vekkelsene som du har stått i her i Norge. Mm. Og til deg vil jeg si at nå skal du få høre hvem som ringer på callsenteret og gir sin sommergave. Vær så god, Tom og David. Promo for Visjon Norge, og der hørte du hvor viktig det er at Visjon Norge kan være på lufta. Og nå har jeg fått så strålende gjester i studio, selveste Inger og Jan Hanvold. Så flott det var at dere ville være gjestene mine. Så gøy! Ja. Det tror jeg første gang at vi er sammen. Ja, det er alle tiders. Jeg liker så godt akkurat det der med at mann og kvinne tjener Gud sammen, sånn som dere gjør, Jan og Inger. Men du, Inger, du er jo travelt opptatt med innspillinger, og det har du vært hele uka. Ja. På Kongenes konge. Ja da, det går fremover. Og der trenger dere penger. Ja, vi trenger mirakel. Vi trenger, vet hva vi trenger? Først av alt så trenger vi virkelig Guds velsignelse over, ikke sant? Ja. Og det er jo inkludert den velsignelsen, så er jo det alt. Fordi det koster jo penger å gjøre det, selvfølgelig. Det at vi er jo, regissøren vår sier at vi er verdens minste filmteam. Ja. Det er vi, for vi er bare en gjeng på 4, kanskje noen ganger 5. Ja. Så det er liksom ikke noe... Det er ikke noe stor team, så vi gjør egentlig mirakler, sånn sett. Og det er veldig gøy å se at det blir skapt, og noen ganger så har man lyst til å gi opp, fordi ting er så vanskelig, fordi vi tar også, ikke sant, det er jo ressurser i Visjon Norge. Ja. Og så skal vi bruke den til det og den til det, og så må vi finne ut hvordan vi kan bruke den til det og ikke ta fra der og sånn, så det er jo et vanvittig puslespill. Veldig logistikk. Ja, veldig enormt. Jeg har aldri holdt på med så mye logistikk. Det går rundt for meg noen ganger. Men de er flinke, de som er med da. Men det er jo fantastisk å få lov til å gjøre noe. Jeg tror vi gjør noe som skaper noe nytt. Fordi det er Herren. Ja, det er Herren. Og det er liksom... vi ser jo nå at nå kommer vi liksom... Det sklir litt videre nå, så jeg kjenner det liksom... Det går liksom ikke på, det går ikke på skinner, men det går liksom rolig, jeg synes vi er liksom fremover. Ja. Selv om du sier det er et team på 4-5 stykker, så er det jo 140 skuespillere Wow. som er med for å gjøre det hele.
Jo da, men det når vi ferdig. Ja. Vi jo ikke kommet dit enda. Vi jo, men det allerede, så sier jo Marianne på regnskap, nå begynner den parmen, altså da med kontrakter, alle de som har vært med på innspillingen. Det jo noen som statister som bare gjør en liten ting, og noen gjør større. Ja. Så det jo allerede en stor parm. Mm. Så det jo klart det at det krever sitt, ikke sant? Du skal prøve å gjøre et marked, liksom. Mm. Ja, men du kan ikke gå på marked, og det ingen der. Det må være noen som selger noe på det markedet, det må være noen som skal kjøpe noe, ikke sant? Noen må gå der, og så plutselig så må det liksom skje noe. Ja. Men så likevel så ser jeg hvor fantastisk liksom, og klart å minimalisere og forenkle det så mye, og likevel gjøre det levende. Fantastisk. Så det, nei da, så det veldig gøy også, det veldig gøy samtidig som det veldig, jeg opplever jo det at det veldig sånn i forhold til den situasjonen hvor vi hele tiden også trenger støtte da, for Visjon Norge for å gå fram, og så tenker jeg, Gud liksom, skal vi bare legge dette, det deg? Er du helt sikker på at det deg? Er du sikker på at vi skal bruke liksom nok tid og krefter? Den tvilen kommer av og til. Ja, den kommer hele tiden, men så det kommer Gud med noen sånne løfter, og da må jeg bare få si, jeg bare, vi holdt på i går, ikke sant, og det ikke alle som like troende av de som vi jobber med oppå der da, nei, som kanskje har liksom overgitt seg til tro sånn som oss. Men du vet at det så ser, ja, men tenk på at vi her, at vi faktisk gjør det. Og så hadde vi vært i Honda-bygget. Ja. Det var ikke noe sted i det tidligere bygget for oss, selv om det var veldig stort. Så var det ikke noe sted å spille inn. Det har jeg ikke tenkt på. Nei, fordi at du vet at vi har jo vært oppe på gjestegården, der det så bråkete. Ja. At vi brukte 2 dager på noe, vi brukte altså 3 dager på noe, og så måtte vi legge inn en ekstra dag, fordi det så mye kjøring og bråk. Mm. Du tenker at du var på landet, det var traktorer og barnehagekjører hele dagen lang. Ja. Så vi måtte jo stoppe, vente. Ja. Og så, ikke sant, mens her oppe liksom, ja, det som er så bra den her, lille hulen her som laget som da TV Buskerud hadde laget lydplater for 15 år siden til over 1 million. Ja, tenk, det nesten 20 år siden. Så kan vi bruke det til studio. Og da, ikke sant? Altså, det ville jo koste sikkert 2-3 millioner å få så tette lydvegger, sånn at vi kan jobbe der stille og ro, en liten gjeng. Fantastisk. Så det er helt, og det er rett og slett, det, altså, det er sånne småting som hele tiden Herren. Så dere to, dere jobber tett sammen. Dere radarparet og ledere i Visjon Norge. Og du, Jan, du brenner nå for at folk skal gi et skikkelig sommeroffer. Kan ikke du inspirere alle de tusenvis av menneskene som ser på i kveld? Som jeg sier, dette her jo, vi har jo holdt på i 19,5 år. Ja. Og nådd tusener på tusener av mennesker med evangeliet som har blitt frelst. Og det jo takket være den store Visjon Norge-familien. Og det jo de vi henvender oss til nå. Men vi har da dette underskuddet de 5 første månedene nå, på 5 millioner kroner. Det høres veldig mye ut. Men det bare rett og slett at 3333 mennesker av våre partnere gir da 1500 kroner. Mm. Noen kan gi mer, noen kan gi mindre. Mm. Ikke sant? Og det som motto her, det at alle skal med. Ja, og vet du hva, Jan? Nå må jeg si sånn som du pleier å si. Nå må vi innom Kålsenteret, for vi trenger den tiden. David og Tom, stiger seilen, eller? Jeg er stolt av å være med i den store Visjon Norge-familien. Og det betyr at vi skal gi 1500 kroner hver til Visjon Norge. Og hvorfor skal vi da, Finjale? Jo, fordi at Visjon Norge sender kristen TV døgnet rundt. Og vi må snu denne nasjonen, men det aller viktigste som har lagt meg på hjertet i det siste, er at jeg ser at alle barn som vokser opp, de har en iPad. Og når de spiser frokost, ser de på iPad. Når de spiser middag, ser de på iPad. Derfor må Jesus inn på iPaden. Og nå ligger der ute på TV Visjon Norge materialet for alle kristne barnefamilier i Norge, så de kan ta inn når barna spiser frokost og middag, og ellers når de ser på iPaden hele tiden. Dette må vi gjøre for neste generasjon blir dannet nå. Og det så viktig, for majoriteten av folk som blir frelst før de blir 30 år, og de fleste blir frelst før de 20.
Så dette, vi er nødt til å satse mer på barna enn det man har gjort. Og nå er det, nå fikk jeg altså en klut der jeg kan pusse brillene mine, og den virker. Brillene var superblanke. Og dessuten står det at Visjon Norge er han som vekker Norge, vet du hva? Det er sant. Det virket. Bare se på brilleglassene hennes, de er helt rene nå. For det var samtidig en salveduk. Så de er salvet, også de briller du skal se med inn i det norske samfunnet. Så Gud velsigne deg som er med i den store Visjon Norge-familien. Og med 1500 kroner så skal vi sørge for at barna ikke ser all slags skrekkfigurer på den iPaden. Men Jesus og det budskapet vi har fra Bibelen. For en strålende hilsen det var av mine store forbilder, Finn Jarle og Anita Sele. Vi gleder oss over å feire deres bursdager, 75 og 70 år. Det blir stas, Jan. Amen. Jeg tenker på noe. Vi skal hedre vår far og vår mor, ja. Står det i de ti bud. Ja. Kanskje ikke vi skal glemme det? Nei, det skal vi ikke glemme. Vi gleder oss storlig. De er fedre, og de er en far og en mor. Når det gjelder kristenheten i Norge, hva de har stått og pløyd og jobbet og alltid for at evangeliet skal komme ut, for at Norge skal holde, for å komme tilbake til Gud, for reformasjon, altså inn i politikk overalt, i prest overalt, for å kunne komme fram, gir de unge rom for å nå ut. Fantastisk. Vi er store saker. Ja, sånn som deg. Amen. Ja. Det er fantastisk, og vi gleder oss til å feire dem. Mm. Ja. Men Jan, vi må snakke litt om den åndskampen som foregår i Norge. Ja, altså, det er jo en veldig åndskamp. Ja. Hvis du er våken i åndeverden, så skjønner du jo det er et, som jeg profeterte her i oktober måned, så sa jeg det at 2022, tallet 20 på hebraisk, det betyr at Gud har en åpen ånd. Han er El Shaddai, han rekker alltid ut en hånd. Mm. Men 22, det betyr kaos, og mer kaos og trengsler og prøvelser. Og det sa jeg i oktober. Vi visste jo ikke at Ukraina-krigen og alt dette her kom da. Men, og dette kaoset og prøvelser og trengsler, det er fordi at Satan han raser. Det står det i åpenbaringsboken at djevelen har faret ned i stor vrede, for han vet han var liten tid igjen, før Jesus kommer. Og det er klart at når vi ser da bare, hvis vi tar bare kongehuset, altså vi ser vår prinsesse har da forlovet seg da med en sjaman. Og det er klart at de snakker om rasisme, men Raja, eller hva han heter, i Venstre, som er pakistaner, han gikk jo ut og sa at grunnen til at de kritiserer denne sjamanen, det er jo ikke fordi at han er sort, eller farva, men det er jo at han snakker om en masse tull når det gjelder, ja, jeg kan ikke engang sitere det på en kristen TV-kanal, hva han da sier om kvinner som har hatt sex, at han kan rense dem, og så videre, og snakker da om at barn som har kreft, som har fått kreft, de er skyld i det selv, og så videre. Så da Raja, eller hva han heter, han sier jo det at det er jo det folk kritiserer han for. Og det er klart når vi har fått da satanisme inn i kongehuset, altså, og masse fremmede guder inn i Norge, så det første bud brytes. Du skal ikke ha andre guder enn oss, enn meg, Israels Gud. Og vi ser også dette her med pride, kan du si. Altså her er en liten gruppe mennesker som teller 4000 mennesker som da terroriserer hele Norge med Pride-flagg og storting og det hele og skal føde dette inn i barnehager og skoler. De skal føre, de har allerede. Ja, de har ført inn. Dette er jo en propaganda, det er en politisk propaganda. Alt dette her som skjer, og også da selvfølgelig i kristenheten, altså at
djevelen er inne også i kristenheten, ikke sant, med det som skjer i Kristiansand. Det er mange ting som vi kan ta opp her. Ja, mye uro. Ja, men det er 22 betyr det kaos, og mer kaos, trengsler og da prøvelser, ja, som vi er inne i nå. Mm. Og derfor er det så viktig det at vi har da en TV-kanal, og også en avis som Norge i dag, ja, som taler der andre tider. Det er sant. Og det gjør jo vi. Vi ber frelsesbønn, vi forteller folk at det er en himmel å vinne og et helvete å unnfly. Mm. Hvor lenge vi kan holde på med det, det vet vi ikke. Pluss selvfølgelig at vi ber. Mm. Vi ber jo for kongen og hans hus hele tiden. Vi ber for regjeringen daglig, ikke sant? Altså, ja. Grunnen til at vi har vært på lufta i 19,5 år, det er jo fordi at det er massiv bønn i oss og rundt oss. Ja. Også nå, mens vi har studio direkte, så er det folk som ber. Fantastisk. Nå. Og så er det da, igjen, så er jeg så grepet av da den store Visjon Norge-familien som står med. Og det er jo derfor vi kunne ha ridd av alle de stormene som vi har vært igjennom i de 19 årene, Inger. For det har jo vært stormer, det har vært attack imot oss og det vi står for. Ja. Men, som jeg sier, så lenge det er noen som ber, noen som forstår hva Guds ord sier, for det er jo det dreier seg om. Ja, visst, at vi har nødt til å stå da på ordet. Ja. Amen. Så dette med da og i, det er jo en viktig bit av den kristne tilbedelsen. Det er sant. Og jeg pleier å si det sånn, det er fem ting som gjør at du kan leve et seirende kristenliv. Det er for det første bønn. Mm. Og så er det at du er grunnet på Guds ord, dag og natt. Det nytter ikke å lese Bibelen en gang, men du grunner på den dag og natt. Mm. Nummer tre, det er jo det at du har et kristen fellesskap. Ja. Altså et levende fellesskap. Mm. Det nytter ikke å være med i en religiøs gruppe som tror på alt mulig. Nei. Men som brenner for Jesus. Mm. Fordi at fortell meg hvem dine venner er, så skal jeg fortelle deg hvem du er. Ja, det er det folk sier om meg. Ja. Mine venner er Jan og Inger Hanvold. De sier mye, sier de. Ja, så jeg er ikke stort. Også nummer fire, det er jo da... Det er jo nadværen. Ja. Det er derfor vi tar nadværen også her på lufta. Ja, veldig bra. Og så nummer fem, det er jo det at vi er en iver. Mm. At vi bringer tiden inn i forrådshuset. Mm. Fordi evangeliet er gratis, men det koster å få det ut. Ja, det er helt og det er klart at mangel på vekkelse, det har jo også med økonomi å gjøre. Helt klart. Fordi at Guds folk i Norge, de stjæler jo da 8 milliarder av vår Herre hvert eneste år. Det er mye penger. Det er mer enn hele NRK-budsjettet. Mm. Bare i tienden. Og så gir de kanskje 2 milliarder. Så hvis du ser på regnskapene til menighetene rundt om i Norge, så vil du se at det er veldig få kristne som gir tienden. Ja. Og det er liksom grunnvollen, egentlig. Ja, så det er et frafallstegn, rett og slett? Det er et frafallstegn. Så derfor stopper da evangeliet opp. Mm. Fordi at vi kommer inn i en tankegang hvor at staten skal gjøre det. Norad skal gjøre det. Mm. Så våre misjonærer, fra å være evangeliserende, så har de blitt sosialarbeidere. Ja, nettopp. Og hvorfor det? Jo, fordi de får masse penger fra UD eller i nødhjelp. Mm. Og det er fint det at man driver med det, men det ligger bindinger på at man får ikke forkynne evangeliet. Mm. Det er jo så staten binder kristenfolket gjennom pengene i Mammon. Mm. Og derfor er jo vi veldig glad for det at vi er en uavhengig TV-kanal uten noen statsstøtte. Ja, det er flott. Så vi ikke da skal tilfredsstille staten. Det hadde vært helt umulig. Ja. Men det var som en misjonær sa, før så hadde menigheten det økonomiske ansvaret for oss. Mm. De sendte oss ut,
Og da de hadde det økonomiske ansvaret, så ba de også for oss. Nettopp. Så de ga oss bønnestøtte, mens når man da ikke har den økonomiske ansvaret, så ber man heller ikke. Det er sant. For der hvor dine gaver er, det er der du engasjerer deg og gir. Og det er vi så glad for, vet du. Når vi er ute på partytreff her. Dette her, det er jo så fantastisk, for da hører vi dette her. Ja, vi ber for deg hver dag. Altså, jeg er doner. Ja. Jeg er doner av å høre det. For det griper mitt hjerte for. Jeg mener, både Inger og jeg, vi vet at jeg mener, uten forbønn, uten den store visjonen Norgefamilien, at Gud bruker dem, jeg mener, så kunne ikke vi gjort det vi gjør. Nei. Jeg mener, hvem er vi? Vi er jo ingenting. Mm. Nei. Det er derfor jeg sier, jeg er ikke self-made. Jeg har ingen utdannelse. Jeg mener, jeg vet hvor jeg kommer fra. Mm. Men Herren har kalt det, og han har kalt Inger. Ja, og så det er Kristus i oss. Ja. Håpet om herlighet, ikke sant? Det er Jesus. Mm. Det er det. Og det er klart at vi blir jo, liksom, vi snakker om det. Hvis vi har tid til å snakke, da. Ja. Så er det jo nettopp det at, ja, men tenk hva vi holder på med. Ja. Har vi vært gift i snart 25 år. Mm. Og jeg mener, og så har dere rett og slett vært med å revolusjonere Norge. Det vil jeg si. Ja, hva Gud har gjort gjennom ekteskapet, gjennom tjenesten vår. Det handler om å være villig til å gå med Gud. Ja. Følge han. Det er der det ligger. Noen ganger så tenker jeg, noen ganger så gjør vi ting i hverdagen, og så gjør vi mange andre ting og praktisk ting, så tenker jeg gjør ingenting for Gud. Så sier jeg til meg selv, det er helt feil. Det er helt feil, ja. Ja, men jeg sier til meg, det er helt feil. Ja. Ikke sant? Fordi fienden prøver å komme. For jeg tenker på, jo, fordi at vi har gjort noen steg. Mm. Jeg ba noen bønner som gjorde at det ble Jan. Det ble ikke bare en mann som skulle bære meg på noen skjønne vinger, skjønner du? Men det ble et kall og et bønn om å tjene Herren, om å gjøre noe sammen. Så når vi traff hverandre, så vi at vi vil akkurat det samme. Ja. Vi vil at Norge skal bli frelst. Vi vil ut og se at mennesker blir frelst. Ja. Vi vil se et forandret, og det er jo det som hele tiden driver. Det er jo det som er driver med kongenes konge også. Ja. Det er jo også, ikke sant, Gud har jo kalt meg, altså jeg kjenner jo det mer og mer, at det er der hjertet mitt brenner. Det er blant de unge, blant barn og unge, ikke sant, og også få dem inn på veien med Gud, få dem inn, ikke sant, og jeg tenker på det, jeg blir så lykkelig når jeg ser det, liksom unge mennesker som kommer inn, og så er vi og blir så engasjert, ikke sant, og så ser du det at du er med på å skape noe, ikke sant, vi er med altså, ikke sant, både med barnetv, med unge, ikke sant, altså du får drevet mennesker ut i å tjene Gud på forskjellige måter, de får høre, noen får høre Guds ord, mens andre blir drevet med i arbeidet. Ja, visst. Jeg husker en jente nå som ikke er helt liksom, jeg tror man kan si, men den lykkeligste tiden min, det var når jeg var med på Jesus-vikingene. Ja. Så det var den lykkeligste tiden i livet mitt. Ja. Og så tenker jeg, ja, men da vil hun til slutt komme tilbake til den lykkelige tiden. Helt for det var Jesus som Jesus gjorde henne lykkelig. Ja. Det at hun tjente Jesus. Mm. Og en dag så vil hun forstå at det var derfor. Det var ikke bare at det var en sånn tilfeldig lykke, nei, men det var Jesus. At hun tjente Jesus som skapte den lykken. For hun var med liksom nesten hver onsdag. Ja. Ikke sant? Så var de med. Det var noe som var drevet. Ja. Og jeg tenker på det. Ikke sant? Så det der at det er hva vi gjør, ikke sant? Når vi skaper, det er ikke bare noe som sitter her og lager et TV-program og snakker sammen. Det er helt feil, ja, som du pleier å si, Astrid. Det er helt feil. Det stemmer heller ikke. Nei. Fordi det når ut, det skaper. Her er det, jeg mener, her er det fantastisk. Altså, hvis du kommer hit, så er det jo, du har halve verden her. Ikke er det bare norsk. Altså, her er det liksom virkelig mange nasjoner som jobber, ikke sant? Men som brenner for evangeliet. Ikke sant? Det går ut, man lager ditt der, man lager der, og jeg vet jo ikke, ingen vet jo hva alle gjør. Plutselig så lager den TV, og så er den på TV, og så hører du om den er på TV, og så er den plutselig midt på dagen, og de når jo et helt annet, for de sitter jo der og skyper med folk og har folk på nettet, så det er jo så masse mennesker involvert,
Ikke sant? Og tillsammans så bare pumper vi ut lys, pumper ut Guds ord, pumper det tvega sverdet. Ja. Det går sånn. Ja. Jeg husker jeg var på bønnesenter. Nei, nå snakker jeg fælt, altså. Men jeg bare kjenner på det. Men da, det noen år siden. Og så plutselig så så jeg, for jeg, vi har jo et svært sånn atlas eller sånn. Så så verdenskart. Ja, men da så jeg akkurat som ordet. Det var som en sånn sverd som bare gikk gjennom Norge. Wow. Og så tenker jeg, men det Guds ord. Vi må forkynne når jordet går, så det det kløyver an og sjel og marg og bein. Amen. Amen. Det gjør noe når vi taler Guds ord. Ja. Så vi skulle være flinkere til å tale Guds ord enn å tale mot brødre og søstre, for det bryter Guds rike ned. Men å tale Guds ord, og tale det levende, amen, det gir vekkelse det. Ja. Det gir Guds rike framgang det. Det å heie på våre brødre og søstre, og ikke være sjalu og misunnelig og maktsyke, og skal ta noe fra noen andre, og ødelegge noen. Åh, de der fæle visjon Norge-folka, åh, de fæle folka der, åh, de fæle folka der, åh, de er så blem. Og så taler du brødre og søstre ned, og når du taler brødre og søstre ned, så taler du Guds rike ned. Det er det eneste som skjer. Det må det bli en slutt på. Det må vi slutte med i Norge. I stedet for vi taper skanse på skanse på skanse, ikke sant? Igjen og igjen og igjen, gjennom årevis har vi gjort det. Så forsvant paragraf 2, og så forsvant partnerskap, og vi bare, ja, vi vinner, vi ber. Nei, det er fordi vi skjeller ut den broren vår, og så skjeller vi ut den søstra vår, og så holder vi på det, i stedet for å gå ut. Åh, han lever Jensen, er så grusom. Åh, han er så fæl. Ja, tenk om du hadde vært like fæl, da skulle jeg vært glad, for da hadde du gått ut og vunnet tusenvis på tusenvis, og fortalt de Guds ord til ungdommen. Amen, så begynn å gjøre noe for Gud annet enn å kritisere. Det er en sånn anakritikk, liksom tråkkende, og så selvhevdelse, og så skal liksom trøkke andre, og nå skal jeg avdekke andres feil. Ja, vet du hva som skjedde med sønnen til Noah når han avdekket faren sin sine feil? Ja, ja, da var det en, da ble han forbannet bort fra Noah for evig og alltid. Ja. Mens de to andre sønnen, de ville ikke avdekke farens nakne, så de gikk på bakover med teppet, fordi han hadde drukket seg full på den vin han hadde laget etter han kom ut av arken. Vet du hva? Det er sterkt. Guds ord. Ja. Det er ikke noe forandring på Guds ord. Gud er i går i dag den samme til evig tid. Han mener akkurat det samme i dag. Om du driver og avdekker andre sin synd og tror at du liksom har på det der, så blir det går i deg. Du ender bare med i fordervelsen. Det blir ikke noe velsignelse over livet ditt. Nei, jeg husker bibellæreren min sa til meg, tante Arvid Petersen, veldig korrekt. Å, halleluja, takk Gud for henne altså. Og så var jeg irritert på da. Jeg husker ikke den situasjonen, og det er ikke for at jeg ikke vil, men jeg husker ikke. Men jeg husker hva hun sa. Så jeg sa, hvis du tror du blir velsignet av det der, så kan du bare glemme det, sa til meg. Ja. Gikk det noen dager, og jeg... jeg bare, kan du tilgive meg? Ja. Fordi det står at vi skal dele alt godt med den som underviser oss og lærer oss. Vi skal ikke rive dem ned. Nei. Vi har glemt respekt. Ja. Vi har glemt ære. Vi har glemt ærbødighet. Ja. Vi har glemt at vi skal hedre vår far og vår mor. Vi bare gjør akkurat som passer. Vi har blitt noen anarkister, akkurat som verden. For denne verden er bare totalt anarkistisk, og vi har glemt det. Så vet du hva, altså? Amen, vi må tjene Guds rike. Be for dem som står i teten. Be for dem som står i ledelsen. Du kunne ha stått der selv, skal vi se hvor godt du hadde klart det selv. Ja, det er ikke sant? Helt altså, sant. Bare aner ikke. Jeg tenker liksom, jeg ser, jeg lever med Jan, jeg lever tross alt i skyggen av, han står liksom i bresjen tross alt. Og jeg tenker på liksom, om jeg klarer å stå der ved siden av. Ja. Men jeg vet ikke om jeg hadde ikke klart å stå. Jeg kunne ikke bært det. Nei. Aldri i livet. Nei, og hva det koster, hvilken overgivelse i gode og onde dager. Og du blir så hetset, du blir så hatet, du blir så forkastet, du blir så forrått, du blir så løyet på, og du står der i trengsel, i økonomiske prøvelser, men allikevel så står du der. Hvorfor gjør vi det? Jo, fordi at Gud har kalt oss. Fordi at du og dine og de du elsker å be for, skal kanskje få møte Gud gjennom å se eller høre Visjon Norge. Ja. For vi er på radioen, og vi prøver å nå overalt for å gjøre mest mulig før natten kommer, og ingen kan arbeide. Ja, det er sant, Inger.
Det er jo ikke for lek. Da hadde jeg gått for lenge siden. Hvis du tror det er morsomt. Når jeg tenker det, når mine barn, noen ganger jeg opplever det at de er stengt ute fra ting, så tenker jeg, hvorfor er de stengt ute? Jo, fordi de er våre barn. Ja. Ja, jo, noen ganger så er det kanskje på grunn av seg selv, men jeg tenker i mange sammenhenger så er det for det. Absolutt. Og det er fordi de er kristne og holder unna de der, og i hvert fall de der der, og de der tiggerne der, og de som driver og drar inn penger der, sånn og sånn. Ja, men vet du hvorfor vi er her der? Ikke for å tigge penger, fordi at vi kunne ha gjort mange kreative jobber, for vi har mange gaver og talenter på det naturlige. Ja. Men vi gjør dette her fordi Jesus møtte oss, frelste oss, fordi vi var fortapt, og vi vet at uten Gud så er vi fortapt. Vi trenger Jesus, ellers så går vi til helvete, og der er det ikke noe moro å være. Nei. Og der ønsker ikke vi at du skal være heller. Så det er Guds kjærlighet som driver oss. Amen. Ellers så kunne vi finne på noe mye morsommere enn det. Jeg er så kreativ. Jeg elsker å gjøre så mye morsomt. Og jeg reiser halve verden rundt alene. Og jeg kunne godt tenkt meg gjort mye, mye mer annet enn å stå fast i dette her. Men man gjør det fordi Gud drar en, fordi Gud kaller en. Amen. Ikke sant, Jan? Det er bare sånn er det. Ja, og så er det dette her med også Guds frykt. For at, står det at begynnelsen til visdom, det er Guds frykt. Og det er klart, hvis vi ikke frykter Gud, at det er en himmel og vind og et helvete og unnfly, at det en dag så er en dommens dag. Ja. Og at, som det står, gjør ikke urett mot brødre, for Herren er en hevner over det. Ja, tenk på det. Ikke sant? Ja. Så hevn dere ikke selv, står det, for det at hevnene hører Herren til. Ja. Så det er klart, det er en vredens dag, og det er jo det at, som Nytestamentet sier, at så vi kan unnfly da Guds vrede. Ja. Og det er klart at alle så har vi fått gaver og talenter av Gud, og et kall. Og da kan ikke vi liksom grave det ned. Nei. Vi er nødt til å bruke det, og det har jo noe med da, dette med Guds frykt å gjøre. Ja. Og det er jo en mangel også i kristenheten, dette her, at du synder ikke. Hvorfor synder du ikke? Nei, det er fordi du frykter Gud. Ja. Så det er ikke sånn at en gang frelst, alltid frelst. Ja, Gud er liksom en julenisse som sitter der, som en godslig kar som du kan gjøre alt. Nei, det som er imot Guds ord, det er imot Guds ord. Ja. Ja, vi skal ta en liten tur innom callsenteret, og så snakkes vi mer. Men jeg skal bare si til deg at Guds frykt. Det er Guds frykt. Det skal vi ta opp etter vi har vært innom callsenteret. Men jeg skal si noe til deg nå, før vi går inn til K-senteret. Jeg håper du hører når Jan og Inger Hanvold har snakket her. Jeg håper du hører han som roper. Hvem skal jeg sende? Og hvem vil gå for meg? Ja. Og jeg håper at du sier, her er jeg, Herre. Send meg. Jeg vil være med og støtte TV Visjon Norge. Tom og David, har det skjedd noe der ute? Ja, her er det sus i serken på Visjon Norge. Inger og Jan Hanvold er gjestene mine, og det er så strålende å snakke om det vi gjør. Mm. Og nå, Inger, nå ber vi for den siste halvtimen. Nå kom David inn her og sa vi trenger 46 stykker som gir 1500 i kveld for å komme i mål med det vi skal. Amen, og 46 stykker, det er ikke mange seere. Nei, jeg melder meg. Det er ikke mange seere. Jeg melder meg. Det har du gjort for lenge siden. Du har meldt deg opp igjen og opp igjen, og det er veldig bra. Men vi trenger 46 der ute. Og det klarer vi. Amen, du gjør det. Men vi trenger 46, og det er helt sikkert, amen, som bare har lyst til at Visjon Norge skal være på lufta. Du har lyst til at vi skal være det sverdet som taler Guds ord utover Norge. Amen, som er med, hvor du kan forvente både det ene og det andre gjennom uka, gjennom året, så er det fantastisk masse forskjellige programmer som kommer på. Amen. Og er det programmer som ikke har kommet, så kan du ha tro for det. Ja. Amen. Men vær med og så inn. Kanskje du trenger å så inn også. Amen. For en forløsning i ditt eget liv. Noen ganger så trenger vi bare å så inn. Jeg tenker, gode Gud, nå må jeg gi, for nå trenger jeg å så. Ja. Sånn er det. Ja. Det er fantastisk, Jan. Det er bare sånn at det er saligere å gi enn å få. Det er det. Og det har jo også noe med, på en måte, Guds frykt å gjøre. Ja.
Fordi at vi lever ikke for oss selv, Nei. Men vi lever for han som døde og som oppstod for oss. Og så vet vi det, Jan, at det er ikke våre penger. Det står i Matteus. Ja. Det står, så kommer han, husbonden tilbake, og så sier han, hva du har gjort med pengene mine? Ja. Det er jo Herrens penger. Vi er forvaltere av Guds mangeånde nå. Det må gå opp for mennesker. Men halleluja, det er sant, vi er forvaltere. Tida går. Så nå må vi få litt musikk her, og så ringer du inn, og så når vi dette målet. Så har vi flere gjester her. Det har vi. Du har flere gjester her i kveld. Ja, det gleder meg til. Takk for oss. Vi ses på Bildøy. Halleluja. Gud velsigne deg. Da må vi ha litt musikk her. Så alle tiderst er at akkurat du følger med på TV-Visjon Norge i kveld, og nå skal du få hilse på gjesten min, Trine Overå Hansen. Jeg må bare si det er stas å ha deg her. Du er jo redaktør i den fenomenale avisen Norge i dag. Ja, tusen takk for det, Astrid. Ja, ja det er en fantastisk avis, det er det, absolutt. Jeg kan bare si litt om den avisen før du skal få reklamere litt for bildet. Det er at min mor, vet du, hun hadde to ting i livet sitt som betydde alt og nesten mer enn barna. Det var Jan Hanvold, og det var Anita og Finn Jarle Sele og Norge i dag. Ja, ja. Ja. Ja da, de er jo et fantastisk par som har bygd opp en avis. Ja. Altså husk at Finn Jarle i sin tid kom jo fra en strid i Dagen og ble kastet ifra Dagen. Og så har han bygd opp en avis som i hvert fall jeg synes er mye bedre enn Dagen. Ja, visst. Og det ble Norge i dag, og nå er Norge i dag 23 år. Ja. Og har vært en suksess. Ja. Og suksessen fortsetter, håper vi. Ja. Folk leser jo på nett og sånn at det er litt strid. Men så vi vil bare si at folk må være med og be for avisen, og be for de som leder den. Ja. Og be om Guds visdom for styret, og alt som skal skje. Det var lurt triks, for bønn forandrer alt, Trine. Ja, det gjør det. Ja. Ja, da vi kan stole på Gud, og vi ser jo at Gud han kan vende ting som ser negativt ut, så vender han det til noe positivt. Ja. Det har vi sett igjen og igjen. Jeg synes det er så fint å tenke på det. En av sønnene mine sa til meg en gang, når jeg hadde det så vanskelig, mor, siste ord er ikke sagt om den saken. Gud har det siste ordet. Ja. Er ikke det flott? Jo, det er det. Ja. Og nå må du reklamere litt for bildet. Så nå skal vi, altså, vi skulle jo ha samme konferanse uansett. Ja. Men nå sier Jan at han vil komme med hele crewet, ja, og du skal være med. Og jeg og Tom. Så det er jo fantastisk, så da får man det med seg, selv om man ikke har anledning til å komme til Bildøy. Men det er klart det beste er å være på Bildøy, og få med seg herlige vekkelsesmøter. Vi skal ha blant annet Jørn Strand skal ha vekkelsesmøtet der. Mm. Vi skal ha Svein Magne Pedersen som ber for syke. Ja. Og det er fantastiske møter. Det er alltid mange som blir helbredet og møtt av Gud. Ja. Og vi skal ha Israel-panel. Vi har, ikke fått våre motstandere til å stille, så vi må kalle det panel. Ja. Fordi at den store debatten kan det bli, men da om mindre ting. For de fleste her, de er positive og støtter Israel. Og det er jo egentlig de vi har mest lyst til å høre på også. Da. Absolutt. Ja. Og så blir det alltid masse god sang og musikk. Sissi og Johannes skal være med, og flere andre musikere. Vi skal ha misjon i krigsområdet med Jan Hanvold her fra kanalen. Og ikke minst så skal vi ha en stor bursdagsfeiring for Anita Finn Jarle. Det blir stas og ære dette paret. Ja, det fortjener de. Ja. Og de blir 145 år til sammen, ja. Og alle er invitert i bursdagsselskap på Bildøy. Så flott. Og dette blir også sendt på TV for de som sitter hjemme og ser på. Veldig moro. Men vi begynner. Kan folk i distriktet bare komme på møtene? Det er åpent for alle. Ingen betaling, ingen påmelding. Vi håper at folk vil være med og gi, selvfølgelig. Ja. Men her er det åpent for alle, uansett. Og man kan få kjøpe seg mat på stedet, og man kan bare være der. Det pleier å være veldig sosialt på Bildøy. Ja. Det pleier å være veldig god stemning, og engasjerte folk som kommer. For det som skiller seg litt ut fra de andre sommerkonferansene, det er jo at her kommer det veldig mange samfunnsengasjerte folk. Mm. Folk som er opptatt av Israel. Ja, det er sant, det har jeg lagt merke til. Ja, folk som er opptatt av reformasjon. Ja. Folk som er opptatt av ja til livet, altså beskytter det ufødte barn i mors liv. Mm. Og i år så skal vi dele ut ja til livet-prisen til Ludvig Nessa. Og det er vel fortjent. Han er jo den som har stått på mest for barna i mors liv. Mm. Og nå ser vi jo i Amerika at det nytter. Mm. Der har de hatt en stor bevegelse for dette. Og nå ser vi at det kommer innstramninger der. Ja. Og dette er ting som Norge i dag har kjempet for. Ja. Vi kjemper for reformasjon, vekkelse,
Israel og det ufødte barn, og dette er viktige ting. Hvis du skal gi en appell helt til slutt av Trine, om hvorfor er det så viktig å støtte Norge i dag? Ja, og jeg må også få nevne at Jan Eriksen kommer, den store fengselevangelisten. Vi må ikke glemme han, og det er sikkert flere. Det blir mange som bidrar som enda ikke, så kanskje ikke jeg har nevnt alle, Harald Mydland, en av de. Hvis jeg skal gi en appell, så vil jeg si det at vær med og støtt Norge i dag. Hvis ikke du har avisen, så abonner på den, så får du de gode nyhetene. Du får nyheter som gjør at du får nytt mot i hverdagen. Du får de gode historiene om folk som har opplevd noe med Gud. Og vi forteller sannheten om Israel. Vi står opp for det ufødte liv. Og vi dekker bredt det som skjer i kristen Norge. Og folk som har den avisen Norge i dag, de sier at når de får den, så leser de fra perm til perm, for de synes det er bare så bra. Og akkurat i denne tiden så vil jeg også oppfordre dere som elsker Norge i dag, til å være med og be for den krevende situasjonen som vi er i. Men vi tror på Gud, og vi tror at Gud er ikke ferdig med Norge i dag. Så vi tror på at vi skal komme gjennom, samle og at Gud skal bevare denne avisen. Ja. Da vil jeg atter en gang ære deg og rose deg, og vi gleder oss over at du har blitt redaktør i Norge i dag, Trine. Ja, tusen takk for det. Ja. I morgen kveld må vi også si, da blir det sending fra Bildøy. Og ja, allerede i morgen kveld. Så vi begynner torsdag. Stevnet er fra fredag til søndag, men sendingene på Visjon Norge begynner allerede i morgen kveld. Ja, da må du der hjemme se på. Også Trine og jeg, vi takker for oss her i sofaen og setter rett over til callsenteret. Og så får vi høre hvordan disse 46 nye giverne strammer seg opp.